Salme 94. Du hevnens Gud, Herre, du hevnens Gud, åpenbar du deg i herlighet. Reis deg, du jordens dommer, la de hovmodige få som fortjent. Hvor lenge skal de onde, Herre, hvor lenge skal de onde fryde seg? De spruter ut en strøm av frekk tale, alle som gjør urett de skryter. Ditt folk, Herre, knuser de, og din arv plager de. Enken og fremmede slår de ihjel, og farløse de myrder de. Og de sier, Herren ser det ikke, Jakobs Gud, han gir ikke akt. Forstå da uforstandige blant folket, dere dårer, når blir dere vise? Hører ikke han som plantet døret, ser ikke han som formet øyet. Refser ikke han som tukter folkene, han som gir menneskene sin forstand. Herren kjenner menneskenes tanker, han vet at de bare er tomhet. Velsignet er den mannen som du tukter, Herre, den du gir lærdom av din lov. Du gir ham ro for onde dager, til graven er gravd for den lovløse. Herren skal sitt folk ikke forkaste, han skal sin arv ikke forlate. For dommen skal bli til rettferdighet, alle de oppriktige av hjerte. De skal gi den rette dommen medhold, de skal leve etter den. Hvem reiser seg for meg mot de onde, går fram for meg mot dem som gjør urett. Dersom Herren ikke var min hjelp, ville min sjel snart bo i stillhetsland. Om jeg måtte si min fot vakler, da holder din miskunn meg oppe, Herre. Når mitt hjerte er fullt av uro, da har min sjel glede av din trøst. Kan ondskapens trone være din venn, den som gjør urettferdighet til lov? De slår seg sammen mot den rettferdige, og dømmer den uskyldige skyldig. Da blir Herren meg en borg,
Min Gud er min tilfluktsklippe, han lar deres urett ramme dem selv. Ja, Herren vår Gud skal utrydde dem.